Der Enkel tut die Passereine arke Jettekant. Wie se will erstatte inholde til en celle, da klicke jeg på denne cellen, og så kan jeg skrive in tekst eller tal etter ønske med en gang. Så trykker jeg på Enter når jeg ferdig med å skrive. Hvis jeg vil endre innholdet til en celle, da må jeg dobbeltklikke på denne cellen. Så kan jeg plassere innsettingspunktet på riktig sted ved å klikke i denne cellen, eller jeg kan bruke piltassene på tastaturet, pil til høyre eller pil til venstre. Så kan jeg bruke delete-knappen for å slette bokstaver til høyre for innsettingspunktet, eller jeg kan bruke backspace for å slette bokstaver til venstre for innsettingspunktet. Så kan jeg skrive en ny tekst eller tal etter ønske igjen. Når jeg ferdig, da trykker jeg på Enter på tastaturet. En annen mulighet til å endre innholdet til en celle, det er følgende. Da klikker jeg først på cellen som jeg vil endre, og så klikker jeg i formelinjen. Da kan jeg endre innholdet på samme måte. Når jeg ferdig her, kan jeg enten trykke på Enter på tastaturet, eller jeg bruker denne haken for å sette inn. Hvis jeg vil slette innholdet til en celle, klikker jeg på denne cellen, og så trykker jeg på Delete-knappen på tastaturet.